Jeg er egentlig kjempestresset fordi at jeg skal... Jeg er så stresset at jeg ikke greide å si hei engang. Hei! Nå så har jeg tenkt å ha en vlogg, fordi jeg har tenkt å farge håret mitt i dag, og jeg vet at veldig mange av dere liker å se på det. Det er nå, vet ikke jeg, typ 3-4 måneder siden sist jeg farget det, og etter veksten min begynner å bli ganske svær nå. Så jeg tenkte å gjøre det en del lysere og holde meg til grått, fordi at jeg tør ikke å prøve noe nytt helt enda. Ja, det kameraet her sitter jo ikke på, hvis jeg skal. Ja, så nå skal jeg i hvert fall kjøre til Revdal og fikse håret mitt. Jeg er veldig stresset fordi jeg har veldig dårlig tid. Men jeg håper nok det går bra, så vi snakkes når jeg kommer dit. Jeg bare sitter i bilen litt, så vi kan snakke litt. For fy søren, så fint. Ok, nå ser det veldig kort ut, fordi jeg både klippte meg litt, og det ble krulla. Men fy søren, jeg er så fornøyd med sykefrisør. Nå har jeg gått til sykefrisør hele livet mitt, men jeg blir sponset av dem. Eller har et samarbeid med dem. Det har vi hatt i et år, tror jeg det er. Ja, det er over et år. Jeg er så fornøyd, og så hvis dere lurer på hvor jeg tok og farget håret, så gjorde jeg det hos Chic Frisør Revetal, og I love it. Fargene er så fine. Det er liksom, det går så naturlig ut, og så blir det sånn lyst, og det er veldig deilig å ha veldig lyst hår igjen. Jeg er ikke så veldig flink til å bruke, på en måte, krøller, så jeg må bli flinkere på det. Men, ja, jeg tar også vipper hos Chic Frisør Revetal, hvis dere måtte lure på det, som jeg sier egentlig hver eneste gang jeg tar det. Nå har jeg faktisk vært på butikken, eller nå er jeg hjemme da, men nå har jeg vært... på butikken og kjøpt masse greier til slim, fordi det her blir mitt andre forsøk på å lage slim. Hvis ikke det funker denne gangen, så gidder jeg ikke. Da kommer jeg til å hate slim i resten av livet mitt, og det er fordi det bare finner seg. Men, jeg skal lage i hvert fall, jeg skal ikke lage det i denne vloggen. Jeg skal lage det i en annen video, som jeg skal filme etterpå. Og jeg har kjøpt i hvert fall, jeg kan ha en hål da, maismel, håndsåpe som blir skum, en svær flaske med lim, som jeg også kjøpte sist, men jeg kjøpte en annen type, så jeg håper det funker bedre nå. Håndbasert, tror jeg. Linsevann, og så har jeg barberskum hjemme, som jeg har fra sist gang. Så nå skal jeg egentlig bare gå inn og spise, og så snakkes vi etterpå. Nå har jeg spist. Nå tenkte jeg å prøve å filme denne slim-videoen, fordi jeg vet ikke, jeg har en følelse på at det ikke kommer til å funke, fordi det funket ikke sist gang. Og jeg driter egentlig litt hvordan jeg ser... Åh, jeg har ketchup rundt munnen. Ja, jeg driter hvordan jeg ser ut. Nei, jeg vet ikke, jeg skal bare spille inn en video, liksom. Så retard. Ja, ok, ha det. Hei, nå ble det brått to dager senere. To dager senere. Jeg brått mistet, eller... Jeg må jo besi... Jeg har gått opp trappa igjen, unnskyld. Jeg skal til California, og da trenger jeg visum, og da vil jeg lete etter passet mitt. Jeg har ikke finnet det, før nå, da. Fordi, da var det som kompis. Men, ja, greia var at jeg brått måtte lete etter passet, og det ble helt oppstyr her hjemme. Det ble helt sånn, alt bare... Og så måtte jeg pakke til Oslo, som jeg var i går. Og der hadde jeg ikke tenkt å vlogge, fordi... berusede tilstander og så videre. Men nå er jeg tilbake. Jeg fikk med meg en ting. Jeg fikk med meg en ting fra frisørsalongen. Og det er alltid da min faste balsam. Jeg har shampooen også i samme kolleksjon, holdt jeg på å si. Men den er det masse igjen av. Men jeg fikk påfyll på balsamen. Og annonse, reklame. Dette er sponset produkt. Sponset behandling. Ikke sponset video, så jeg får ikke betalt for å si det her. Men prisen er å få håret fikset og alt sånt der. Så annonse. Skjønner det er nye regler, så jeg må få frem at det er annonse. Ja, så det her er da min favoritt balsam. Og dere vet at jeg sier mine ærlige meninger, fordi dere vet også jeg la ut video rett etter jeg farget håret grått i tuppene, og da la ut at jeg bruker det her. Og det gjør jeg enda. Så det er min, altså, ok, greia med de her shampooene.
Og balsamene fikk jeg beskjed om er at når man har blont hår, så kan håret virke mer matt enn når du er brun. For hvis du er brunt hår, så skinner og glinser det så fælt, ikke sant? Men blont hår har lett for å bare se litt matt ut. Og som dere ser her, så nå har jeg jo ikke vasket håret mitt på siden onsdag, i dag er det fredag. Men dere ser at det ser glansfullt ut, og greia er at den her på en måte putter inn glød og fuktighet og gjør så det ser skinnende ut, så det glinser i sola sånn. Jeg elsker den her fordi at håret blir så sinnssykt mykt, og det blir av slampen også, så det var egentlig bare det jeg skulle si. Nå har jeg egentlig bare tenkt å sitte og redigere en slimvideo og starte å redigere denne vloggen. Nå skal jeg være med pappa og hente en sofa. Da ble det brått det i stedet for. Det er ikke noe vits å vlogge det, fordi det kommer ikke til å være noe spesielt.